I dag så tenker jeg vi skal gå gjennom ganske mye forskjellig. Jeg tenker dere har sikkert litt forskjellige forutsetninger og sånne ting. Bare å stoppe meg hvis det blir vanskelig, hvis dere lurer på noe, bare rop ut eller rekk opp hånda. Håper jeg klarer å fange det opp hvis dere rekker opp hånda. Eller også bare skriv i chatten, så tar jeg det underveis. Så på agendaen i dag så har vi skal i hvert fall se litt på hvor befinner folk seg i dag? Så da skal vi se på Ipsos sin sosiale medietracker for fjerde kvartal i fjor. Der får vi litt tall på hvilke plattformer som er mest populære, hvilke vi bruker mest i det daglige, da. Og så skal vi snakke litt om noe som jeg syns er veldig viktig, og det er målgruppe. Hvem er det egentlig vi prøver å nå når vi legger ut en post i sosiale medier? Hvem er det vi tenker at skal være mottaker av den posten, og bør vi kanskje endre litt på budskapet vårt basert på hvem vi ønsker å nå, da. Og så skal vi snakke litt om ulike mål vi kan ha for en post vi legger ut. Jeg tenker at det er veldig smart hver gang man legger ut noe, at man tenker hva er det egentlig jeg ønsker å oppnå med den posten her? Og at det kan ofte gjøre posten bedre hvis man har en klar tanke om det, da. Så skal vi se litt på bildeposter i sosiale medier. Det er sikkert noe dere legger ut mye, for jeg tror egentlig alle som kommer her i dag, selger et eller annet. Og da er det jo gøy å vise fram det man lager. Vi skal også snakke om litt video i sosiale medier. Jeg vet ikke om noen av dere har eksperimentert litt med video. Vi ser jo at folk bruker mye tid med video, så det kan være veldig smart å legge ut videoer. Jeg skal også fortelle dere at det trenger ikke å være så vanskelig. Jeg har noen tips til hvordan man kan gjøre det veldig, veldig enkelt, og litt tips til redigeringsverktøy og tekstverktøy og sånne ting til dere. Så skal vi snakke litt om Snapchat. Jeg vet ikke om noen av dere har mål om å nå en yngre målgruppe. I så fall er det vanskelig å komme utenom Snapchat og faktisk TikTok. Men der kan man gjøre en vurdering selv av hvor man ønsker å være, selvfølgelig, da. Så skal vi snakke om det jeg bruker aller mest tid på i min jobb, da. Som er å være sosial i sosiale medier. For det er veldig viktig. Det er jo derfor vi er der, for å kunne snakke til folk, snakke med folk, ha dialog, gjøre våre sosiale mediekontoer til hyggelige steder å være. Og så skal jeg komme med 10 konkrete sosiale medietips til slutt. Så håper jeg noe av det kan være relevant for noen av dere. Det er sikkert litt forskjellig hva dere bruker sosiale medier til. Men jeg tenker vi bare kjører i gang med å se litt på hvor landet ligger. Hvor er det folk er i dag? Hva slags kanaler bruker vi mest, og hvor ofte bruker vi dem? Hva tror dere? Skal vi se her. Her er fasit for fjerde kvartal i fjor. Facebook er fortsatt den største på daglig bruk. Jeg gjetter at de fleste av dere har en Facebook-konto for bedriften deres. Som dere ser her, så er det ingen dum idé. Facebook er ikke ut. Selv om kanskje noen prøver å fortelle dere det, så er fortsatt Facebook helt i topp på daglig bruk. Nummer to Snapchat. Messenger er kanskje ikke så relevant i denne her sammenhengen. Instagram også høyt oppe. YouTube faller litt, men er fortsatt en kanal som spesielt unge bruker mye tid på. Og TikTok har kommet seg inn på spotlight-listen og har doblet antall brukere det siste året. Så det er en plattform i eksplosiv vekst. Og så har de, altså Ipsos pleier alltid å ta med de som er litt sånn spennende å følge med på, og der øker WhatsApp mye, Twitter øker, og Pinterest har jo da kommet inn på denne lista. Og jeg vet ikke om dere har lagt merke til det, men på Pinterest så er det mer og mer matinnhold, så det kan være et sted man kan vurdere hvis man har mye tid til overs. Det gjetter jeg at dere har. Det var sagt med veldig stor ironi. Så det handler jo rett og slett om å bestemme hvor man tenker at man bør sette inn støtet, da. Her er topp fem på daglig bruk. Som dere ser så troner Facebook på topp. Snapchat på andre. Instagram tredje. YouTube fjerde, og TikTok da inne på femteplass. Den har økt veldig, veldig mye i det siste. Da har jeg tatt med sånn hva som verdt å merke seg på utviklingen på sosiale medieplattformene. Og det viktigste av alt da, grunnen til at vi må være i sosiale medier, er jo at 9 av 10 bruker sosiale medier ukentlig eller oftere, og 8 av 10 bruker det daglig. Og det er faktisk aldersgruppen 40 til 49 som er de mest ivrige. Facebook er fortsatt plattformen som flest nordmenn har en profil på. Snapchat er den andre største plattformen.
som har en dekning på 65% over 18 år. Og TikTok jo da wildcardet her, kan vi si, som nå inne på topp 5-listen, og har gått forbi både YouTube, ja, I hvert fall YouTube har den gått forbi ganske nylig, der var de sånn og kniva ganske lenge, men nå har TikTok gått forbi. Vet ikke hvor mange av dere jobber mot en yngre målgruppe, det gjør I hvert fall vi på Nytt Norge, ønsker å nå de unge. Og da det kanskje interessant å vite at Snapchat det hyppigst brukte sosiale medier daglig I Norge. Den har 69% daglig dekning og etterfulgt av TikTok på 58%, så den har også veldig høy dekning I den yngste målgruppen. Da fikk dere litt info om hvor landet ligger I dag. Facebook fortsatt et veldig trygt og bra sted å være. Veldig, veldig mange der. Skal man nå de unge, så må man kanskje tenke litt annerledes, men det skal vi også snakke litt mer om. Jeg skal snakke litt mer om Snapchat senere, men da vet dere Facebook, Snapchat, TikTok, Instagram. Ja. Så nå tenkte jeg at vi skulle se litt på dette med målgrupper. Jeg vet ikke om det mange av dere som bevisste på målgrupper når dere legger ut ting I sosiale medier. Hvem det dere ønsker å snakke til? Hvem dere ønsker å nå? Jeg tenker at det veldig, veldig nyttig å vite litt om hva deres målgruppe interessert I, hvor gamle de, hvor bor de. Det kanskje relevant for dere som ønsker å selge ting lokalt. Har de barn? Gjør de store innkjøp til familien? Det jo grunnen til at vi på Nytt Norge ikke synes det så krise om vi når flere kvinner enn menn. For det fortsatt sånn at kvinner gjør mest av storhandling til familien. Så vi lever godt med at vi har litt overvekt av kvinner I målgruppen vår. Og så det jo også hvilke kanaler bruker de. Det har vi jo sett litt på nå. Veldig mange på Facebook. Vi når mange om vi på Facebook. Men har vi mål om å nå unge, så bør vi kanskje tenke litt I retning Snapchat. Kanskje TikTok. Det spørs om man har relevant innhold for disse plattformene. Da. Det skal vi også se litt på. På Nytt Norge så har vi hatt fire ulike målgrupper. Vi har hatt en gruppe som vi har kalt de bærekraftige, som da typisk bor litt urbant, opptatt av bærekraft, og da har vi kanskje snakket til dem om lagringsgrønnsaker og hvorfor det bra å vinterlagre og spise ting som I sesong, sånne ting som relevant for det, og så litt om transport, sånne ting, mens vi har en målgruppe som heter de trofaste, som litt eldre, og som opptatt av arbeidsplasser og om å støtte den norske bonden. Så til dem snakker vi med den type budskap. Og så har vi en gruppe som heter de uinteresserte, som egentlig ikke så interessert I mat. De snakker vi ofte til om pris. Ikke så mye om mat. Så det handler litt om hvem man ønsker å snakke til. Og når jeg snakker om at vi skal være bevisste målgruppene våre, så ikke det bare når vi for eksempel sponsorer opp en post. Hvis man sponsorer opp en post I sosiale medier, putter litt penger på den for å gi den bedre spredning, så kan man jo plukke. Målgruppe I annonseverktøyet, men også når man legger opp noe uten å betale for det, så det veldig lurt å tenke hvem man snakker til. Da. Så man når jo et visst antall folk uansett, og hvis man snakker til de bærekraftige da, innenfor den målgruppen dere når, så det relevant å bruke et budskap som passer dem. Men der det jo en jobb dere må gjøre med å tenke ut hvem dere ønsker å nå, og hvordan dere ønsker å nå dem. Vi har også sett veldig mye på dette med alder, at alder også påvirker hva folk interessert I. Det blir jo vanskeligere og vanskeligere å snevre inn på interesser hvis man skal sponse og poste I sosiale medier. Det blitt strengere og strengere for å plukke målgrupper, så alder blir mer og mer relevant. Da. Og så, mål for posten. Det synes jeg I hvert fall viktig når man skal selge mat, drikke og så videre. For det veldig lett å havne I en sånn felle at man bare informerer. Vi gjør det stadig vekk på Nytt Norge, og jeg prøver å ta meg selv og ikke gjøre det så ofte. For hvis vi klarer å by på noe annet enn bare informasjon om produkter vi selger, så skaper vi ofte bedre engasjement. Så jeg deler det gjerne inn I poster som informerer, inspirerer eller engasjerer. Og de to siste får ofte mye bedre rekkefølge enn den første.
Her har jeg tatt med noen eksempler I presentasjonen min, hvor Gilde har presentert nyheter. Og det en post som ikke har skapt så veldig mye engasjement. Altså det et fint produktbilde og alt det, men jeg tror ikke det måten å skaffe engasjement fra følgere. Jeg tok også med, siden vi snakket om Gilde, så tok jeg et annet eksempel, hvor de har snakket om, var det julepølse, ja, og kjørt en konkurranse da. Da får man mye større engasjement. Samme grønne folk har en sånn midt I mellom variant, hvor de viser frem produkter, men så spør de om du har testet produktene våre, og hva din favoritt? Og det et veldig enkelt grep for å få folk til å melde seg på. Så det noe vi ofte gjør på Nytt Norge, og hvis vi snakker om en sellerirot, da, så spør vi kanskje, hva liker du helst å lage med sellerirot, eller ja, invitere folk til å delta I en samtale, ofte veldig effektivt. Og sånn som Facebooks algoritmer fungerer, så vil poster hvor det engasjement få større rekkevidde, den vil vises til flere, for da forteller algoritmene Facebook at her det noe folk interessert I, det kan vi vise til flere. Så veldig lurt, og når man legger ut en post, så tenker at enten inspirere sånn at folk kanskje klikker hvis dere har en lenke I saken, eller stille et spørsmål, eller kjøre en konkurranse, sånn som Gilde gjorde her. Da. Det fungerer ofte veldig bra. For å tenke på noen andre ting vi pleier å gjøre på Nytt Norge. Vi har ikke så mye konkurranser, det veldig strenge konkurransevilkår på Facebook. Det har dere kanskje fått på dere, at det veldig strengt for sånne ting. Jeg vet ikke, det noen som har kjørt konkurranse før med hell av dere? Ikke så mange, kanskje. Noen. Det var deg som hadde kjørt konkurranse, så bra. Det jo en veldig effektiv måte å få folk til å melde seg på, I hvert fall. Men jeg synes også den grønne folkvarianten var veldig fin. Et veldig enkelt grep å bare spørre hva din favoritt hvis du har sett produkter fra oss. Det synes jeg veldig, veldig smart. Så tenk på det. Hvis dere skal legge ut en post, kan dere gjøre noe annet enn å bare informere. Så det ofte veldig, veldig effektivt og vil gi dere bedre rekkevidde selv om dere ikke putter noe penger på posten. Da. Engasjement og inspirasjon det folk gjerne ute etter når de på sosiale medier. Trenger gjerne litt hjelp for å engasjere seg, så å stille et spørsmål veldig effektivt. Da. Og nå skal vi snakke litt om kanaltilpassning av innhold. Det hørtes jo veldig teknisk ut, men poenget mitt her at skal vi være på flere plattformer, så må vi lage innhold som tilpasset de plattformene. Det sikkert mange av dere som bruker både Facebook-oppdatering, at dere legger ut noe I feed hos bedriften deres. Kanskje dere også legger ut noe på story, og da det jo veldig viktig at de I riktige formater for det første. Her har jeg et eksempel på ja, en Facebook-post I feed, som har da et kvadratisk bilde, 1:1, eller så kan man også bruke 4:5. Begge like ok. Og så har jeg lagt på en lenke her. Jeg vet ikke om dere ofte pleier å lenke til nettbutikker og sånn. Det kan ofte være sikkert relevant for dere. Jeg vet ikke om hvis dere bruker litt annonsepenger, så det jo muligheter til å legge på en titel også til lenka. Det synes jeg også ser veldig fint ut. Da ser du vi har skrevet nytt norske rotgrønnsaker I høst, og så finne ut mer. Det jo sånne knapper som blir tilgjengelige, bare man putter på ja, 50 kroner eller noe sånt på en post. Da ser det litt proffer ut. De to andre eksemplene her Snapchat-annonser som vi har kjørt. Vi har funnet ut at det nytter ikke å bare putte en sellerirot og skrive velg norsk sellerirot til den unge målgruppen som vi når på Snapchat. Så da må vi prøve å tenke litt annerledes, så vi prøvde med en sellerirot-kebab. Det var veldig populært. Det var noe de unge gjerne ville prøve, så det handler litt om å tenke kanal. Hvem på den kanalen på Snapchat? Når vi der, så vet vi at det de unge. De synes ikke det så interessant å bare få presentert et bilde av en sellerirot, og kanskje bli fortalt om hvordan selleriroten produseres, som noe vi gjerne gjør på Facebook, hvor vi når en eldre målgruppe, og hvor det fungerer godt. Så på Snapchat, tenke litt ungt. Vi har også vært veldig sånn konkret I en Snapchat-annonse der. Vi vet at de unge opptatt av bærekraft, så vi har gitt 5 tips til hvordan du kan bidra til økt norsk selvforsyning. Det var også en post som gikk veldig bra. Det jo et sånt, vi ville jo at folk skulle klikke seg videre da, til nytnorge.no og lese om selvforsyning, så da kom vi med 5
fem tips. Det kunne også fungert på Facebook, altså, men da ville vi brukt et kvadratisk bilde i stedet, og kanskje skrevet noe lengre postetekst. Snapchat har du på en måte ett bilde, eller du kan også bruke film da, det gjør vi også. Men hvis vi har bilde, så det en kort tekst, en tydelig logo og gjerne en oppfordring om å sveipe opp da, for å klikke seg videre inn på nettsiden vår. Ja, så hvis jeg legger ut noe på story, sørg for at bildet i stående format, sånn at det dekker hele skjermen. Eller så kan man også bli straffet av Facebooks algoritmer med dårligere rekkevidde. Hvis man putter et kvadratisk bilde på story, så tenker Facebook at hva det de holder på med? De gidder vi ikke å vise til så mange. Så det viktig å bruke hele bildet når man legger ut ting på story. Og også en til en når man legger ut ting i feed. Det det som gir mest mulig bilde på skjermen. At du dekker mest mulig av skjermen når du scroller. Så ja, et eksempel vi har på at ikke one size fits all, det at vi før pleide vi å lage Nytt Norge reklamefilm, ikke sant? Der gikk nesten hele reklamebudsjettet vårt til å lage en reklamefilm, og så spredte vi bare den utover alle kanalene, og det gikk veldig dårlig. Da klippa vi, altså selv om vi klippa i stående format til Snapchat og storyplasseringer, så var jo ikke det noe de unge var interessert i å se. En oppstykket reklamefilm. Så det har vi sluttet med. Så nå kjører vi bare reklamefilm på TV. Der hvor den målgruppen som syns reklamefilmen vår relevant, så gjør vi andre ting på de andre plattformene. Så vi har absolutt trodd før at det funker å spre en ting over alle kanaler, men det lite effektivt, i hvert fall vår erfaring. Da. Så skal vi se litt på bilder. Og hva som funker der. Her har vi noen veldig, veldig forskjellige eksempler på ting som har gått bra for oss. Men en sånn viktig sak å ha i bakhodet at man har et veldig sånn tydelig budskap i posten. Kanskje ikke så mye mer enn ett hovedbudskap per post. Og at det en tydelig avsender at dere har logoen deres. Eller noe som gjør at dere kjennes igjen, veldig viktig. Som dere ser på Nytt Norge sine poster, så det en liten Nytt Norge-logo. Hvis dere har et eller annet gjenkjennelseselement der, så vil jo det alltid være med når dere poster noe, så det veldig, veldig lurt for at man skal kjenne igjen avsender. Noen ganger så putter vi også en Nytt Norge-logo rett i bildet, som dere ser på noen av eksemplene her. Og noen ganger så putter vi også et budskap i bildet, at vi klipper inn en tekst. Et budskap som går veldig bra på Nytt Norge jo spis norsk, spis sesong, spis opp, noe vi bruker ofte sammen med logo da. Ellers så har vi sett at, dette jo sikkert relevant for mange av dere også, at sesong fungerer veldig bra i sosiale medier. Eksempelet jeg har tatt med der da den nye kålen nederst til høyre der, hvor vi fikk kålprodusent Anders Hørte til å oppfordre til å velge norsk nykål når den kommer i butikken, og den fikk helt enormt med engasjement. Jeg tror vi hadde, jeg husker ikke hvor mange svarer, over 400 kommentarer og 6000 likes, og det var virkelig noe folk syntes var kult da, å bli gjort oppmerksom på at nykålen rett rundt hjørnet. Så har dere sesongbetonte produkter, så informer gjerne om at de på vei, at de har kommet, sånne ting, det syns folk veldig kult. Mennesker. Her har dere min flotte kollega Mats, som hadde manflu i vinter. Det også en post som gikk veldig bra. Mennesker i monitor viktig. Man tenker at folk ikke synes det interessant, men vis dere fram med produktene deres. Det mye mer effektivt enn å bare vise frem selve produktet. For oss på Nytt Norge så gjelder det også flotte bilder av råvarer fungerer også bra, men gjerne med et budskap, da, sånn som vi gjør med spis norsk, spis sesong, spis opp. Det fungerer bra. Stakkars Mats, han jo også på det humorpunktet. Spille litt på humor gøy. Hvis man har noe morsomt å fortelle, så det noe folk syns morsomt. Skal vi se. Og bruk gjerne logo, ja. Hvis dere har en logo, putt den gjerne i bildet. Vi ser ofte at bilder med logo gjør det bedre enn bilder uten, fordi folk veldig tydelig ser hvem som avsender av posten.
Og så har jeg skrevet, hvis dere bruker både story og feed, så skriv gjerne tekst I bildet på story, for ellers så står på en måte bildet der uten noe forklaring, så det veldig nyttig. Det trenger ikke å være noe lang tekst, bare en kort tekst, bare så folk vet hva dere ønsker å si med det bildet. Nå skal vi over på litt video, nå skal vi ha litt kino, nå skal vi ha litt popcorn, nå har jeg litt filmeksempler til dere. Men hoved, jeg tror det viktigste jeg har å si til dere om video I sosiale medier at man skal komme til poenget veldig fort. For folk scroller veldig, veldig fort. Så hvis vi ikke klarer å fange dem med de første bildene, så det veldig lett at vi mister dem. Så kommer raskt til poenget. Jeg har noen eksempler på hvor vi har gjort det. Men her tenkte jeg skulle vise dere min kollega Mats sin film, som jeg synes veldig fin, som også dreier seg om det samme som på bilder, viser fram mennesker. Menneskene bak maten. Så her har Mats, kollegaen min, klippet en film fra Smaken av Grimstad, som lager erter på boks. Og det var en film som gikk utrolig, utrolig bra. Skal vi se om teknikken fungerer her nå, så vi bare rister på hodet hvis det ikke funker, men da setter jeg den I gang. Yes. Det jeg egentlig ville vise med den her da, jo at veldig enkle produksjoner kan fungere veldig bra hvis man har fine folk på skjermen. Sånn som hun der var jo helt fantastisk. Hun var jo utrolig naturlig og fin på film. Men dere ser jo det jo dårlig lys og sånn passelyd. Det jo masse produksjonsstøy der hos Smaken av Grimstad. Men det fungerer da, fordi hun forteller historien om hvor lenge de har jobbet der, ikke sant? Hvor kult ikke det? Hun har jobbet der I 20, kollegaen har jobbet I 35, og han siste der I 40 år, ikke sant? Det viser noe om yrkesstolthet, arbeidsglede og sånne ting, som folk synes veldig fint. Da. Vi vet jo at arbeidsplasser en av de grunnene til at folk gjerne velger norsk mat, lokalmat. Så det noe vi gjerne spiller på da, på Dyrt Norge. Ja, så jeg har skrevet by på deg selv eller andre, ikke sant? At du byr litt på deg selv I filmen, eller andre, sånn som vi gjorde med hun herlige dama hos Smaken av Grimstad. Så jeg har skrevet litt om formatene her. Hvis du skal legge en video på story, så det jo, som jeg sa I sted, 9-16, stående format. Og hvis du klipper til feed, så kan du bruke enten 1-1, og der har jeg skrevet 1080x1080, hvis dere bruker noe proffe redigeringsverktøy. Eller 4-5 som litt mer stående enn firkantet, tar den litt mer plass når du scroller. Så jeg gjør ofte det da, jeg bruker ofte 4-5. Men 1-1 går også bra. Så har jeg tatt med noen flere filmeksempler her, tror jeg. Skal vi se? Ja, den veldig morsom. Dette også en veldig enkel produksjon. Det også en film I den serien vår med arbeidsplasser. Hos Tine Meieriet 30. Den jeg hentet fra YouTube, så vi får se om det går bra.
Filmen spiller ikke. Åh, dere får ikke film? Det var jo litt dumt. Da funket det ikke å hente fra YouTube. Skal vi se om jeg kan gjøre det på en annen måte da? Skal vi se. Det er egentlig ikke så viktig, altså. Filmen handlet om Tinemeier I 13, hvor det en veldig søt ansatt som har tatt en Tine-tatovering på leggen. Så det handler egentlig bare om å fortelle fine historier fra arbeidsplassen deres. Det sikkert noe morsomt som skjer på jobbet deres, som gjerne følgerne deres vil få et innblikk I. Hvem det som bak maten eller drikken, eller hva enn dere produserer? Da fungerer sikkert ikke neste år heller, men det går bra. Det jeg skulle si med den filmen jeg har tatt med som eksempel her, fra Nortura Tønsberg, at man skal komme til poenget, og måten min kollega Camilla løste den videoen her, at hun filmer henne, mens hun sier, hva sa du? Det er det første bildet I filmen, hva sa du? Og så spør Camilla, hva din favorittpølse? Og da svarte hun pølsemakeren på hvilken pølse som var hennes favoritt da. Så vi ser det at filmer som går rett på sak, I stedet for å ha en introduksjon, ofte fungerer bedre da, at man bare kommer rett inn I handlingen. Vi har jo kjempemasse filmer som starter med «Hei, nå du på durt», som fungerte bedre før. Jeg tror folk litt mer selektive på hva de ser nå, så vi har merket at det blir viktigere og viktigere at man kommer til poenget da, hvis man skal legge ut film. Da skal vi se her. Snapchat-filmene, de fungerer sikkert. For de lagt rett inn i filmen her. Men hvis vi skal si litt om Snapchat, da, sånn, hvis man skal være der, så det å ha, også som på Facebook, men her det enda viktigere at du har en synlig logo fra første sekund, sånn at de som ser på skjønner hvem som avsender. Så med Nytt Norge så gjør vi det gjerne med en stor logo. Det sa de, jeg snakket med de I Snapchat Norge, og de sa har svær logo med en gang, så folk skjønner hvem som avsender. Og så det viktig å ikke ha mer enn ett hovedbudskap. Det på en måte anbefalingen fra Snapchat Norge, at når du legger ut en liten film eller et bilde, at du har med ett budskap per post eller bilde eller video eller hva enn du ønsker å legge ut. Og så det veldig viktig å bruke lyd. Veldig mange, det en kjempestor forskjell mellom Facebook, Instagram og Snapchat. På Facebook og Instagram så det mange, mange flere som ser uten lyd, mens det på Snapchat mange flere som ser med lyd. Så der det enten lurt at man har en stemme som snakker, eller en kjenningsmelodi. Vi bruker ofte kjenningsmelodien til Nytt Norge for å skape ekstra tydelig avsender da. Men vanlig musikk fungerer også fint hvis dere har noe musikk som passer til filmen. Eller ja, det I hvert fall veldig effektivt. Jeg har tatt med to eksempler her som vi har kjørt på Snapchat som har fungert veldig godt. Det ene da Torun Nordbø I opplysningskontoret for brød og korn som kom med en veldig, veldig tydelig oppfordring om å bytte ut ris med norsk bygg. Den kan dere få se. Håper jeg det fungerer da. Fikk dere bildene, eller sto hun stille? Ja, dere bare hørte, ja. Så dumt, da. Jeg hørte heller ikke, men har du kanskje to skjermer? Nei, bare én. Ok. Veldig rart. Vi kan prøve den andre filmen og se om den fungerer. Skjer dere de to filmene I bildet? Ja. Vi prøver den med epler og ser om den fungerer. Så dere det? Ja, ja. Så det ingen logikk her I hvilke som fungerer. Men da så dere I hvert fall litt poenget. Her hadde vi da Nytt Norge kjenningsmelodien, og vi hadde et budskap om at det norske epler I butikk. Da. Korte filmer. Så Torun, det vi gjorde med henne var jo at hun sa, bytte ut ris med bygg, og hva du kunne bruke til, så hadde vi veldig fine bilder av mat da. For det ser vi fungerer veldig bra mot en ung målgruppe, så en oppfordring og noe som frister. Da. Så da hadde vi noen fine oppskrifter med bygg.
det noen av dere som på Snapchat? Bruker dere det aktivt I bedriften deres? Det noen som vil rekke opp hånda som gjør det I dag? Mest Facebook og Instagram, gjetter jeg. De fleste nok mest der. Jeg synes I hvert fall Snapchat et spennende sted å være. Og dere der ikke veldig aktivt. Hvem det? Var det Røyse, kanskje? Så kult. Det noen flere som der, mon tro? Jeg vil I hvert fall veldig anbefale det. Det jo sånn at man kan ha en såkalt public profile på Snapchat, så man trenger ikke å bruke... Man trenger ikke å bruke penger for å være på Snapchat, men det klart man får selvfølgelig større rekkevidde da hvis man bruker litt penger på postene, men det helt fint også å være der uten å bruke penger. Da vil jeg få anbefale dere å lage en public profile og utforske det universet litt. Det mange bedrifter som veldig flinke der. Så det vil jeg absolutt anbefale dere å gjøre hvis dere ute etter å nå en litt yngre målgruppe. Skal vi se her. Oi, der kom den igjen, ja. Der kom den igjen da. Der. Yes, nå skal vi snakke om min største jobb, som også bør være en viktig del av deres jobb, hvis dere skal være synlige I sosiale medier. Og det det at dere bør være sosiale med følgerne deres. Og da vel... Skal vi svare på alt? Veldig mange tenker at man ikke trenger å svare med mindre man har fått et spørsmål, men mitt korte svar til skal vi svare på alt? Ja. Fordi mer engasjement gir bedre rekkevidde på posten deres, og I tillegg så lager dere et hyggeligere sted å være for de som følger dere. For hyggelig dialog under en post gir både bedre rekkevidde, og det gir en følelse av at deres konto et hyggelig sted å være. Så jeg har tatt med noen eksempler her på folk som vært flinke til å svare opp I sosiale medier. Har jeg faktisk tatt med Ask, som dere sikkert kjenner godt til. De fikk et helt sånn konkret, dette var et konkret spørsmål da. Hva skjedde med for oss økologi en selvfølge, som det sto på Ask-pakkene? Oppdaget nå at slegge over natta ikke lenger økologisk skuffa, og håper det midlertidig, spørsmålstegn. Og da har Asgaard vært veldig kjappe og svart svart på denne kommentaren. Hei, var ikke noe lett valg, men mangel på råvare gjorde at vi ikke klarte å oppdrive nok økologisk til alle produkter. Vi jobber hele tiden for å øke andelen økologisk, og ikke minst frilansgris. Som noe av det viktigste for oss, da dyrevelferd og tilsetningsstoffer det viktigste for oss. Produktene fortsatt helt fri for kunstige tilsetningsstoffer. Og det tenker jeg et godt og ærlig svar, og ikke minst veldig bra at de svarte, og ikke lot det spørsmålet stå uten et svar. For det vil jo være mange som ser det spørsmålet, og svarer man ikke da, så kan det se ut som det noe man prøver å skjule. Så det synes jeg et eksempel på noen som svarte veldig bra på et kritisk spørsmål. Og så husker jeg ikke helt det her. Jo. Stemmer. Vi fikk det ble en lang diskusjon mellom meg og denne mannen på Nytt Norge, som sa at han valgte korn og annen mat, avhengig av kvalitet og ikke nasjonalisme, makan. Så han mente at vi drev med nasjonalisme på Nytt Norge sin kanal. Det kan hende godt hende vi gjorde, men det jeg svarte da, det var at du står fritt til å velge det korn du ønsker, basert på den kvaliteten du synes best. Vi I Nytt Norge ønsker å oppfordre til å velge norsk korn når det mulig. Det handler om at det fra et bærekraftsperspektiv gir mening at vi bruker jorda vi har rundt oss til å produsere mest mulig av maten vi spiser. Og så videre. Så ble det en lang diskusjon, da, men det var mange som hang seg på, og det ble etter hvert en ganske god diskusjon. Så hvordan moderere kommentarfelt? Det sånn at dere får masse spørsmål og kommentarer I kanalen deres? Og I så fall kan jeg tenke meg at det noe som tar mye tid å svare på. Jeg mener likevel at det noe som bør prioriteres, at man heller kanskje begrenser antall poster hvis man får veldig mange kommentarer, og heller prioriterer å svare opp de kommentarene man får. Da. Så har jeg spurt, det nødvendig å bruke tid på positive kommentarer? Det mener jeg absolutt at det for de som sender oss positive kommentarer, det jo heia-gjengen vår, og de fortjener å bli sett og hørt. Og om det så bare
og svare tusen takk for hyggelig kommentar, eller jeg svarer veldig ofte takk for at du velger norsk. Ofte får vi kommentarer på posten vår at ja, jeg velger alltid norsk, eller sånne hyggelige kommentarer, og da synes jeg det veldig viktig å svare dem. Og takke for at de velger norsk, eller takke for at de har sendt oss et hyggelig tips, eller ja, veldig mange tips jo om hva de bruker forskjellige grønnsaker, kjøtt, meieriprodukter til. Og da takker jeg gjerne for tipset, eller ja, bruker mye tid på å også svare de som sender oss positive kommentarer, så de føler at de blir sett. For det veldig hyggelig at de velger å legge igjen en kommentar hos oss. Skal vi se hvilken... Ja, der var det vel et eksempel på en kommentar som var hyggelig. Det var en kar her som skrev at nystekte på morgenen skal de nytes med rørte jordbær fra fryseren og rømme til kvelds med smør og leverpostei eller stabret som makrell i tomat. Det var et veldig hyggelig kommentar som jeg da svarte hyggelig tilbake på. Og det satte han jo pris på. Så jeg tenker... vi på sosiale medier, så må vi også være forberedt på å svare på de som engasjerer seg i innholdet vårt. Ellers kan det enten virke som at vi ønsker å skjule noe, som hvis Ask hadde valgt å ikke svare på den kommentaren som de fikk, så ville det kanskje sett ut som de prøvde å skjule noe. Mye bedre å svare raskt. Jeg opplever også at hvis man svarer veldig raskt på litt sånn negative kommentarer, så roer ofte temperamentet seg hos den som har sendt kommentaren. Også når vi får direktemeldinger til Nytt Norge som ikke er offentlige på kanalen vår, så hjelper det å svare fort og være til stede og svare ærlig på det man blir spurt om. Da. Vi får jo et godt eksempel på sånne situasjoner på Nytt Norge er hvis vi har et feilmerket produkt. Hvis det for eksempel står Nytt Norge på et produkt hvor det står opprinnelsesland Tyskland for eksempel, da får vi gjerne ja, sikkert 100 meldinger til Nytt Norge om hva som har skjedd. Og da gjelder det å være rask på å svare, og de aller, aller fleste blir veldig fornøyde så lenge de får et ordentlig svar, og at vi viser at vi har tatt tak i det. Ikke sant? Hvis man har gjort noe feil, hvis det har skjedd et eller annet med produktet, at man tar tak i det med en gang. Vet ikke om dere pleier å få meldinger om produkter i sosiale medier, eller om de sender dere mail? Begge, kanskje? Begge. Mm. Her ser jeg en Vindy har spurt om hvordan man får følge på Snap. Det så jeg ikke i stad. Ja, det vel egentlig bare ved å legge ut innhold. Ser jeg i hvert fall at det er effektivt på Nytt Norge. Vi prøver å ha en post i uka på Snapchat. Og jeg ser at følgerne har økt etter hvert som vi har klart å opprettholde den frekvensen. Da. Så det gjelder egentlig bare å være... Man blir ofte belønnet for å ha jevn strøm av poster. Selvfølgelig må jo innholdet også være relevant, men det at man poster jevnlig gjør at man ofte blir belønnet med bedre rekkevidde. Det skal jeg også snakke litt om hvordan dere skal klare å huske på når vi kommer til Zoom-tipsene her snart. For jeg regner med at dere som produsenter av mat og drikke er travle. Gjerne lokalmatprodusenter er ekstra travle, er mitt inntrykk, så hvordan finne tid til sosiale medier i en travel arbeidshverdag, det skjønner jeg at det en kjempeutfordring for dere. Så da gjelder det å ha gode verktøy som kan hjelpe oss med å huske å oppdatere litt i sosiale medier. Så her skal dere få noen konkrete tips. Og det er først å laste ned den appen her. Er det noen av dere som har den? Meta Business Suite-appen på telefonen deres. Her ser jeg noen nikk, veldig bra. Jeg synes i hvert fall den er veldig, veldig bra og tidsbesparende. Rett og slett fordi det er både enkelt å svare på kommentarer og meldinger. Da kan du svare både på Facebook-kommentarer og Instagram-kommentarer. Du kan også bruke den til å invitere inn følgere til siden. Og du får både Instagram og Facebook i én app. Det synes jeg er veldig, veldig praktisk. Og du får også mulighet til å se på innsikt på hvordan det går med kanalen. Det er en egen sånn innsiktsfane der som dere kan gå inn og se hvordan siden deres gjør det. Så jeg synes egentlig det er en veldig bra måte å få samlet veldig mye informasjon i én app. Og veldig mange av dere skjønner jeg er på både Facebook og Instagram, så da kan dette være et veldig bra verktøy for å spare litt tid i en hektisk hverdag.
Jeg bruker det aktivt. Det jo selvfølgelig jobben min, men den sparer meg for tid. Så den anbefaler jeg absolutt å laste ned. Da kan du også, når du lager, hvis du lager en post, kan du da huke av for både Facebook og Instagram hvis du ønsker å poste det samme begge steder. Så den veldig, veldig hendig, synes jeg. Og så, teksting av film. Jeg vet ikke hvor mange av dere som produserer film. Anbefaler å komme dere i gang med det hvis dere ikke har gjort det enda. Det kan være så enkelt som å gå rundt og filme med telefonen deres. Veldig mange smarttelefoner har kjempebra kamera. Jeg ser jo at vi bruker GoPro og speilreflekskamera en del, men jeg synes ofte resultatet blir vel så bra med telefon. Men det viktigste er at dere husker å tekste det hvis dere skal legge det ut på Facebook eller Instagram. For som dere ser her så det Jepp Arjen. Jeg lurer bare på de filmene. Lager dere med tekst? Lager dere de i redigeringsprogrammer? Eller lager dere de på mobil da? Jeg lager de redigeringsprogrammer, alle filmer, men mobil også et bra verktøy. Altså, spesielt Snapchat det kjempeenkelt å redigere filmer hvis man skal legge ut noe der. Der det masse muligheter i selve verktøyet da. Hvis man ønsker det. Har dere noen andre? Har du redigert noen film før, Arjen? Ja, jeg har gjort det, men det en annen type jobbsammenheng, ikke for sosiale medier. Men hvilke programmer pleier dere å bruke da? Til teksting? Ja, til redigering av filmer. Ja, jeg bruker Final Cut til redigering av filmer. Jeg vet flere bruker Adobe sin Premiere Pro, det det heter? Premiere, ja, noe sånt. InShot, ja. InShot har jeg hørt mange bruke. Det skal være et litt enklere program, så det et veldig bra tips. Ja, for som dere ser her så det veldig viktig at dere tekster, fordi 85% på Facebook scroller uten lyd, da, så det veldig viktig at dere tekster sånn at dere ikke mister seeren med en gang, fordi de ikke gidder å skru på lyden. Da. Og man bruker også 12% mer tid hvis man ser på tekstede filmer. Og så det mulighet for å legge til litt mer informasjon. Som dere så på den smaken av Grimstad-filmen som jeg hadde her i sted, så har vi også noen sånne hovedbudskap fra Nytt Norge med i filmen, i tillegg til det som sies i tekst. Da. For eksempel dette med at 50 000 jobber i mat- og drikkeindustrien i Norge. Så vi tekster både det som blir sagt og legger på litt sånn ekstra informasjon av og til. Så det veldig mye muligheter. Og da har jeg et bra tekstverktøy. Mix Captions, det anbefaler jeg veldig for teksting av video. Det som gjør den så genial da, sammenlignet med Final Cut som jeg bruker, er at i Final Cut så jeg nødt til å treffe på timingen selv. Det den her gjør for deg er at den skriver kanskje feil noen ganger, men den treffer akkurat når ting sies, så timingen blir ofte riktig, så må man kanskje inn og redigere litt hvis den ikke har fanget opp helt riktig det som har blitt sagt da. Men bare det å treffe på timing, det sparer i hvert fall meg for enormt mye tid når jeg bruker det. Ja, som jeg skriver, det er et greit utgangspunkt som går ganske raskt å redigere. Da. Jeg synes det fungerer veldig bra. Men dere som bruker InShot, ja, Vindri? Ja, det en app, Mix Captions? Går det an å ha på telefon? Ja. Ja, det gjør det. Så jeg synes den fungerer kjempebra. Jeg bruker det veldig mye. Så det anbefales. Men du bruker InShot. Er det enkelt å tekste der, eller? Nei, du må legge det inn manuelt. Ja. Så, men det veldig enkelt, det det. Men du må skrive inn alt selv. Ja, ja. Så kanskje en kombinasjon av de to en lur ting å prøve. Jeg har skjønt at mange bruker InShot, at det fungerer bra, så det et kjempebra tips. Det kanskje litt lavere terskel for å komme i gang også. Det i hvert fall veldig enkelt å redigere og legge på effekter og lyd og alt mulig egentlig. Og så lage video bare basert på bilder, ikke minst. Ja. Nettopp, og det det jo ofte vi også gjør, og det kjempesupert. Bare litt bevegelse ofte veldig effektivt for å få folk til å stoppe opp og se. Det bra, bra tips. Dette, gjør dere det? Inviterer dere alle som liker postene deres til å følge dere? Er det noe dere aktivt gjør? For det vil jeg jo veldig, veldig varmt anbefale dere å gjøre hvis dere ikke allerede gjør det. Yes, ja, sier dere. Kjempebra. Et bra sted å gjøre det, hvis dere vil ha sånn invitere inn, er det noen av dere som går inn og klikker sånn inviter, inviter, inviter under postene deres? Det kan jo ta litt tid hvis dere har noen poster som har gått veldig bra. Da kan man gå på den lenka jeg har skrevet opp her. Jeg kan sende dere selvfølgelig presentasjonen også. Men der kan du bare scrolle litt ned på siden, og da
får du oversikt over under utvid publikum ditt, alle som har likt eller engasjert seg I innholdet deres, kan du invitere alle samtidig. Og da pleier jeg kun å invitere de som har sendt like eller hjerte, for noen ganger så det sånn sint, du får opp alle reaksjoner, ikke bare de som har likt eller sendt hjerte. Så jeg pleier å ta bort de som har satt sint fjes, for de tenker at de vil kanskje bli mer provosert og bli invitert til å følge oss enn glad for det. Så det et tips å trykke på send invitasjoner, og så huke av for de som har likt eller sendt hjerte. Jeg litt I tvil om de som har sendt sånn ha-ha-fjes, sånn le-fjes, de jeg aldri helt sikker på om jeg skal invitere eller ikke. Hva tenker dere? Det sånn ironisk ha-ha, eller det en snill ha-ha? Det får man vurdere selv, da. Men jeg tar I hvert fall alltid de som liker eller setter hjerte, da. Det jo en veldig bra måte å utvide følgerskaren på, for det jo folk som allerede har engasjert seg positivt I innholdet deres. Jeg snakket med noen som synes det veldig ubehagelig å invitere inn folk som ikke har spurt om å bli invitert inn, men jeg tenker ved at de har engasjert seg I innholdet deres, så det naturlig at dere spør om de ønsker å følge dere. Så det jo selvfølgelig mulighet til å takke nei til den invitasjonen, men det I hvert fall en veldig bra mulighet til å bygge publikum. Det kan man gjøre på telefonen I den Meta Business Suite-appen. Jeg tror det heter utvid publikumet ditt der også, så det fullt mulig også å gjøre på telefon. Se om dere finner det I den appen. Jeg ganske sikker på at det ligger der. Jeg gjør det som regel på PC-en, men min kollega Anne-Mette, hun inviterer alltid inn via Meta Business Suite, så det ganske sikker på at det går. Så sjekk ut det. Så bra at dere gjør dette, for det I hvert fall en veldig fin måte å vokse organisk på uten å bruke så mye penger. Rett og slett bare invitere inn de som allerede engasjert I innholdet deres. Ja, det noen av dere som har høydepunkter på Instagram? Det en måte å få Instagram-kontoen deres å se litt ekstra proff ut. Jeg tok med noen som har gjort det ganske enkelt, men veldig fint. Jeg vet ikke om noen av dere følger de åpent landskap. Potetprodusentene oppe, det I Steigen de holder til? Jeg usikker. Men de har laget sånne høydepunkter om de ulike sesongene da. Sesongen I fjor, ikke sant? Fra de satte poteter til de høsta, så man kunne følge hele løpet. Det jo en fin ting å gjøre hvis man har en ja, dere har jo en produksjon alle sammen. For eksempel har et høydepunkt om hvor man kan se hvordan dere produserer produktene deres. Det en sånn kjempefin ting. Jeg elsker I hvert fall å klikke inn på sånne ting selv. Og vet at veldig mange bruker høydepunkter på Instagram. Så det egentlig bare å opprette et høydepunkt, og så lager du en story, og så legger du det til under det relevante høydepunktet. Så på Nytt Norge så har vi friske planter, dyrehelse, arbeidsplasser, og hvis vi lager en story som handler om norske arbeidsplasser, så flytter jeg den til det høydepunktet der. Så hvis man interessert I å lære litt mer om norske arbeidsplasser, så kan man klikke seg inn under det høydepunktet og lære mer da. Det synes jeg I hvert fall en veldig, veldig fin måte å oppgradere Instagram-kontoen sin på. Det noen av dere som har gjort det, så jeg kan gå inn og se? Skriv gjerne I chatten hvis det noen av dere som har brukt høydepunkter, så jeg kan gå og se. Oi, Røyse! Så bra, Røyse! Så flinke dere! Røyse veldig flinke til å tagge oss også når de legger ut ting I sosiale medier, og det vi veldig glad for. Så bra, Bærtur heter høydepunktet Bærtur. Nei, skal vi se, det en produsent som heter Bærtur, så kult! Det må jeg sjekke ut. Det I hvert fall noe jeg virkelig anbefaler dere å gjøre. Det en fin måte å få folk til å klikke seg inn og lære mer om det dere holder på med. Og så ser det veldig sånn pent ut. Ja, noen som rakk opp hånda. Cecilie! Ja, det var Cecilie fra Røyse. Hei! Du har så fine de på en måte forsiden som du har på høydepunktene dine. Ja, for hos meg så det på en måte bare de bildene, det første bildet som jeg la I høydepunktet som ligger der. Nettopp, og det kan du gå inn og redigere. Hvordan, som du har. Ja, du kan gå inn og redigere. Jeg har bare brukt ikoner. Vi har en sånn ikonbank på Nytt Norge, ja. Men det kan jo være hva som helst, at du kan redigere et bilde. Eller, ja. Ja, men hvordan får jeg flytte den sånn, kommer liksom først? Altså, så det det som der, for jeg tror... Skal vi se om jeg ser det kjapt her da. On the go, om jeg lett kan legge til rediger høydepunkt. Ja, da redigerer du forside. Å ja, ok. Ja.
Ser du redigeringen? Ja. Ja. Da kan du legge inn. For, ja, for det er veldig lurt at de ser litt like. Ja, for det, var, ser det ser så ryddig og fint ut når du har det sånn, så det var ja. Litt inspirert til. Ja, gjør det. Da det bare den storyen jeg har da, det bare det bildet der. Ja, så har jeg bare ja. Liksom valgt utsnittet. Ja, kjempefint. Tusen takk. Jo, bare hyggelig. Det må dere gjerne prøve dere på. Så har jeg også et veldig konkret tips hvis dere har noen relevante samarbeidspartnere. Og det å krysspublisere filmer. Det noe noen av dere har prøvd? For eksempel med en som selger varene deres, eller ja, det tenker jeg jo relevant for dere hvis dere har en film som dere kan få noen dere samarbeider med til å også legge ut på sin kanal. Da. Og fordelen med krysspublisering sammenlignet med det å bare dele er at det ikke ser ut som du har delt det på, men det ser ut som at man har delt den samme posten, det bare forskjellige avsender. Nå skal jeg prøve å forklare litt bedre med et eksempel. Da. Vi hadde en film om Nykål i fjor, som vi filmet da med Sandra Bork, landbruks- og matministeren, ute i åkeren på Hørtegård i Sylling. Og da la vi den opp hos oss, og så huket vi av for at landbruks- og matdepartementet kunne dele. Og da får de hentet den opp hos seg og deler den hos seg, og da kan de også endre tekst. Da kan det være samme video, men de kan bruke en ulik postetekst enn det vi hadde på Nytt Norge. Men fordelen er at alt engasjementet drives til samme post. Og da vil det være sånn at Nytt Norge kan dra fordel av de som følger landbruks- og matdepartementet, så at man kan invitere inn hverandres følgere. Hvis de har engasjert seg i den posten hos landbruks- og matdepartementet, så kan vi også invitere dem inn til oss. Her ser du da lista over våre samarbeidspartnere. Da har vi opplysningskontoret for frukt og grønt, brød og korn, Gartnerhallen, Henning Olsen, vi har Hageland, som gjerne krysspubliserer en film om ripsbusker med hvert år, for eksempel. Hageland har jo kjempemange følgere, men ikke nødvendigvis de samme følgerne som vi har på Nytt Norge. Så da er det en veldig effektiv måte å nå de som er interessert i blomster og planter med informasjon om at du kan velge Nytt Norge-merka samarbeidspartnere. Da må man følge hverandre, ja. Det er riktig. Yes, da må man rett og slett opprette et krysspubliseringsforhold. Det er litt komplisert, men når man først har gjort det, så ligger det inne der, og man kan legge opp filmer for krysspublisering. Og da kan jo de velge om de ønsker å dele eller ikke. Det var et år her vi skulle dele, ha en sånn krysspubliseringspost med Hageland, men så var plutselig ripsbusker tomt på lager, så da var det ikke så relevant for dem å dele det det året. Men da la vi den opp, og så hadde de muligheten til å dele den, og noen ganger så gjør de det, andre ganger ikke. Men det er en veldig fin måte å få større rekkevidde på en post uten å betale for det. Dette er jo da at man legger opp, og så får man tilgang til hverandres følgere. Så hvis det er noen dere samarbeider med på råvarer, kanskje, kan det være relevant at dere krysspubliserer. Eller altså, hvis det er en bra butikk som selger tingene deres, så spør om man kan krysspublisere en video fra deres produksjon. Det synes i hvert fall jeg er en super mulighet som ligger i Facebook. Det gjelder bare for videoer, ikke for vanlige poster. Jeg håper egentlig det kommer en mulighet for at man kan krysspublisere helt vanlige poster også. Men det gjelder nå i dag bare for videoer. Ja, da ser dere oppskriften. Dere går på innstillinger, krysspublisering og legg til sider for krysspublisering. Og da må dere søke opp den aktuelle siden og så sende en forespørsel om de ønsker å opprette et krysspubliseringsforhold med dere. Og da er det jo lurt å sende melding til den som sitter på den kontoen og si hei, nå kommer det en invitasjon. Takk gjerne ja til krysspublisering. Det anbefaler jeg dere å gjøre. Og den her synes jeg dere skal gjøre, og det er å presentere deg og dine ansatte for følgerne dine. Det er det mange som tenker, ja, men det er vel ingen som vil se ansiktet mitt i sosiale medier, men det er det. Det er noe av det innholdet vi ser går aller best fra ulike lokalmatprodusenter. Ask gjorde det her, nå tok jeg Ask igjen, det var bare fordi jeg var inne på siden deres for å lete etter noen gode kommentarer, men de hadde også presentert sine ansatte. Og det er en veldig, veldig fin ting å gjøre, å vise hvem som står bak maten, drikken, det som produseres. For folk vil jo gjerne bli kjent med dere, de som lager maten, når de står i butikken. Og hvis de har et ansikt bak produktet, så er jeg helt sikker på at det gjør at de blir mer overbevist om å velge produktet deres. Og også det jeg sa i sted, at arbeidsplasser er noe av det viktigste som grunner for å velge norsk mat, lokal mat.
Så vis dere fram, selv om det kanskje kan være litt ubehagelig noen ganger. Det kanskje lettere å presentere ansatte, men hvis dere bare det jo mange lokalmatprodusenter som bare én person, da må dere presentere dere selv. Det veldig hyggelig. Og da får man også en følelse av at man kjøper mer enn bare produktet, ikke sant? At du får noe på kjøpet, du får en historie, og du kjenner litt, i hvert fall kjenner litt til de som står der og lager produktet. Skal vi se. Det noen av dere som har gjort det? Presentert dere. Da det hjemmeleksa deres å presentere dere for følgerne deres. Fortell litt om historien bak, og hvorfor dere begynte med det dere gjør. Det veldig hyggelig. Og jeg tror også veldig effektivt. Her ja, planlegge poster. Det var det jeg snakket om i stad. I en travel arbeidshverdag. Hvordan skal man få tid til sosiale medier? Sånn at ikke det bare blir sånt ting man bare, å herregud, nå må jeg poste noe på sosiale medier. Nå det lenge siden sist, eller sånn. For som jeg sa i stad, så vil Facebooks algoritmer eller belønne dere hvis dere har en jevn frekvens på poster. På Nytt Norge for eksempel så har vi poster på Facebook og Instagram hver tirsdag og hver onsdag på Snapchat. Dere trenger jo ikke ha så høy frekvens hos dere, men si hvis dere hadde hatt en post i hvert fall annenhver uke da. Altså klarer dere hver uke så det fantastisk, men hvis dere tenker at en post annenhver uke, det klarer jeg å både legge opp og følge opp kommentarer. Hvis jeg får noen kommentarer så så tenker jeg det kjempebra. Og da det jo mange planleggingsverktøy man kan bruke, men det veldig, veldig godt mulig å bruke Meta, sitt eget planleggingsverktøy. Meta Business Suite, både på telefon og på PC, kan dere gå inn og planlegge poster for en stund fremover. Og en ny funksjon som har kommet der, at den foreslår tider for deg, hvor det lurt å poste. Basert på når deres følgere aktive. Det helt genialt. Hvis dere skal planlegge en post, vil den foreslå. Hvis du foreslår at du skal legge den ut klokka 2 på en mandag, så vil sannsynligvis Facebook si til deg at det en dårlig idé, for det et tidspunkt hvor folk ikke så veldig aktive, i hvert fall over alle våre kontor. Det gjelder kanskje også dere. Mens den kanskje vil foreslå å legge det ut klokka 9 på kvelden, eller ja, mot helga, ser vi i hvert fall at det er best for våre kontor. Dere må dere nesten undersøke hos dere selv hva Facebook foreslår, men det i hvert fall veldig, veldig ofte at den foreslår klokka 9 i stedet for midt på dagen. For da har folk mer tid til å engasjere seg i innholdet deres, og det er de tidspunktene folk er mest aktive. Og så går det an å gå inn på det som heter kalender i Meta Business Suite for å se hva dere har planlagt fremover, og da ser dere veldig enkelt om dere har husket å legge opp en post. Da kan dere også klikke inn på en dag, en spesifikk dag. Der tenker jeg at vi bør ha en post, og så bare planlegge frem i tid, i stedet for å alltid legge opp en post og så publisere den i det du har lagt den opp. Heller planlegge det til et tidspunkt hvor det er mer aktive følgere, og at dere klarer å opprettholde en viss frekvens. Jeg synes i hvert fall den kalenderfunksjonen veldig nyttig for å se at dere har planlagt noe fremover. Om det så ukentlig annenhver uke, om så bare en gang i måneden, at dere har en viss frekvens, ser i hvert fall vi at det veldig, veldig bra hvis man ønsker å få litt større rekkevidde på postene. Regelmessighet liker algoritmene til Meta. Så bruk den planleggerfunksjonen. Mange bruker også veldig sånne proffe posteplaner, men jeg tenker for de fleste av dere så sikkert Meta Business Suite sin planlegger mer enn godt nok. Det dere selvfølgelig kan gjøre å holde en liten oversikt hos dere selv, hvor dere skriver litt hva målet for posten skal være, sånn som vi snakket litt om i stad. Er målet for posten denne uka at vi skal inspirere til hvordan man kan bruke produktene våre? Er det en post vi kan engasjere litt med? Ha et bevisst forhold til det når dere planlegger poster. Kjempelurt. Ja, krysspublisering, det kan jeg absolutt gå igjennom. Skal vi se. Ser dere fortsatt presentasjonen min forresten? Ja, bra. Da skal jeg bare se om jeg finner, kan jeg gå inn og finne hvor man finner krysspublisering. Skal vi se innstillinger.
Da kan jeg kanskje stoppe, livredd for å stoppe deling her, men du fant den ikke, skal vi se. Jeg kan skrive oppskriften her, hvordan man går. Da går man inn på siden, inn under innstillinger, og så er det noe som heter krysspublisering. Pernille, hvor var det du lette? Fordi det, hos meg så ligger det under innstillinger, og så er det et eget punkt som heter krysspublisering. Ligger det ikke der hos deg? Så rart. Altså, det er jo dessverre litt sånn at det er litt forskjellig. Hva ulike sider har av muligheter. Jeg vet ikke om det har noe å si hvor mange følgere man har. Vi har jo selvfølgelig ganske mange på Nytt Norge. Det er jeg usikker på, og ja, ingen av dere finner det. Ikke på PC heller. I så fall så har jeg ikke noe godt svar, for det ligger her hos meg dessverre. Men det kan jeg eventuelt se om jeg klarer å finne ut av. Da. Ikke PC eller mobil, nei. Og det er en vanlig side. Er det en vanlig side du har, eller er det en gruppe, eller hvordan? Er det en klassisk Facebook-side? Side, ja. Og du finner det ikke under innstilling krysspublisering, så dumt da. Da er det kanskje noen begrensninger på hvem som får lov å krysspublisere. Det visste ikke jeg, dessverre. Oi, der var noen som fant noe. På appen på Android velger man etter man har valgt opprett innlegg. Så bra! Se om det er noe som kan fungere for dere andre, om det funker. Jeg kan i hvert fall prøve å forske litt i dette, og så heller gi dere tilbakemelding hvis jeg finner ut om det er noen begrensninger på krysspublisering, eller om det er noe som skal være tilgjengelig for alle. Det trodde jeg, men hvis ikke så er det jo veldig kjedelig. Men det kan jeg undersøke, og så kan jeg sende det ut sammen med presentasjonen. Der ja, hvordan krysspublisere en video. Så bra! Sjekk gjerne ut den linka, og så skal jeg forske litt mer i det jeg også. Det er i hvert fall en kjempebra mulighet, så jeg håper at det er noe som er tilgjengelig for alle. Skal vi se? Ja, og så er spørsmålet, skal dere være overalt? Og da er jo det korte svaret nei. Altså vi i Nytt Norge som er en liten kommunikasjonsavdeling, ikke engang vi er alle steder. Vi er på Facebook, Instagram, Snapchat og YouTube, og vi er ganske lite aktive på YouTube. Jeg tenker at kombinasjonen Facebook og Instagram fortsatt gir ganske bra dekning. Man når en noe yngre målgruppe på Instagram enn man gjør på Facebook. Og man har stor dekning. Det er jo fortsatt den plattformen som flest bruker daglig i Norge. Vi ser at når vi går inn og ser på innsikt hvem vi når på Facebook, så når i hvert fall vi en ganske, ganske voksen målgruppe, og det er for så vidt greit for en del av budskapene våre, så vi har behov for å også være andre steder for å nå en yngre målgruppe. Men det kan jo dere gå inn og se hvis dere går inn i appen og ser på innsikt, så kan dere se litt om alder på de som engasjerer seg i, og de dere når med innholdet deres. Hvis dere ser at den er veldig høy, og dere ønsker å nå noen yngre, så må dere kanskje vurdere om dere trenger litt flere kanaler for å nå de dere ønsker. Men oppsummert så vil jeg jo si at Facebook og Instagram fortsatt gir ganske god dekning. Så har jeg jo skrevet her, hvis dere har yngre som en veldig viktig målgruppe, så vil nok det bli vanskeligere og vanskeligere å nå dem på Facebook og Instagram. Og at man kanskje da skal prøve å utforske Snapchat, eller kanskje TikTok. Vi i Nytt Norge er ikke på TikTok, men det kan hende vi etter hvert skal samarbeide med noen som er der, type influensere. Veldig fælt ord, men det er også en mulighet da, hvis man har budsjetter til slikt. Men Facebook og Instagram gir fortsatt veldig, veldig god dekning, og det er sikkert der de fleste av dere også er. Men det er i hvert fall en nyttig øvelse å gå inn på innsikt og se hvem dere faktisk når, og om det stemmer overens med det dere har tenkt, at det er de dere når med posten deres. Det er en nyttig øvelse. Vi ser at når vi har poster hvor vi vil ha folk til å klikke på nettsiden vår, så har vi målgruppe på
55-60 pluss. For det en målgruppe som klikkere, som liker å klikke seg videre. Så da når vi ganske få unge, ser vi. Men det kan sikkert variere helt avhengig av hvilken konto som avsender av budskapet. Er det noen av dere som på TikTok forresten? Som jeg kan sjekke ut? Ikke på TikTok, ikke vi heller. Så jeg driver egentlig og utforsker det litt, bare se hvem som flinke. Det jo en del som lager mye mat på TikTok. Har dere en liten konto? Røysa altså! Så kult! Da må jeg nesten sjekke ut det. Jeg tror jo det ligger masse muligheter der. Har testet litt. Oi, så gøy. Ja, det skal jeg sjekke ut. For jeg tror jo det ligger mye muligheter der, men det tror jeg også det gjør i, det har vi ikke snakket om, i Instagram Reels. Jeg ser jo det at de filmene vi legger opp der har en tendens til å plutselig få veldig mye bedre rekkefølge enn filmer vi legger ut helt vanlig i feed på Facebook. Da. At man har litt bedre sjanse for at filmer plutselig kan spre seg ganske bredt. Vi hadde for eksempel, det veldig relevant nå, hvis dere følger med på Vasser Asparges. De har jo akkurat fått de første aspargesene ut i butikk. Og der var vi og filmet i fjor, og da snakket han ene broren om slapp asparges og hva man skulle gjøre med det. Og da hadde vi bare en stor tekst, slapp asparges, spørsmålstegn. Og den gikk jo kjempebra. Det var noe folk ønsket å vite hvordan de kunne gjøre noe med da. Det ble jo litt sånn humorfilm, men da så vi at Reels, Instagram Reels, er et bra sted å være hvis man har en video som man tenker at, oi, denne her, skal jeg gjerne ha litt rekkevidde på. Prøv å teste den i Reels, men da må det også være i stående format. TikTok forbudt, ja. Ikke sant? Den litt kinkig, det også derfor vi avventer den plattformen veldig på Nyt Norge også. Så vi får se hva utviklingen blir der. Men da i hvert fall, hvis man ikke ønsker å være på TikTok, så jo Snapchat et veldig, veldig bra alternativ. Og masse muligheter der, som jeg absolutt anbefaler å sjekke ut. Ja, det var kanaler. Så har jeg et siste punkt her, og det om man har gjort noe feil. Det skjer jo av og til at vi skriver noe feil, eller at noe blir feil, og da jo erfaringen, som jeg sa i sted, at hvis man svarer kjapt, svarer med hjertet og legger seg flat, så går det som regel veldig bra. Men det gjelder å svare raskt hvis man har gjort noe gærent. Svare raskt og være til stede i kommentarfeltet og vise følgerne at du ser dem. Jeg kan ikke få sagt nok hvor viktig det at man faktisk til stede når man legger ut noe innhold. Og spesielt også hvis man annonserer litt. Jeg vet ikke om dere har noe særlig annonseringsbudsjett å snakke om, men hvis man annonserer og hvis man på en måte tvinger ut et budskap i sosiale medier, så kan det oppleves veldig provoserende hvis man da ikke til stede for å følge opp spørsmål. Så det anbefaler jeg dere veldig, veldig å være. Da jeg egentlig gjennom min presentasjon, men jeg veldig åpen hvis dere har noen spørsmål.